til vår YouTube-kanal som etter to uker endelig har sin første video. Som dere har fått med dere, så heter jeg Malin, og... Skulle jeg si det? Og jeg heter Helene. Dette blir en veldig kort video, vi bare skal forklare litt, fordi at i helga så kommer Sweet 16 til Bodø, og da skal vi være backstage med dem hele dagen. Vi har tatt på flyplassen, og er med dem fra morgenen av. Ja, så vi kommer til å vlogge litt fra det, så hvis dere vil få det med dere, så abonner. Hvis dere ikke vil få det med dere, så abonner likevel, men dere trenger ikke å se neste video. Ja. Ja. Så håper vi dere liker YouTube-kanalen vår. Eller bare at dere legger en like og hater den hvis dere vil. Vi bryr oss ikke så veldig mye. Nei. Dette er jævlig cringe, vi føler det, så det er ikke vits å kommentere.